Hallo og velkommen til Minecraft beta 1.5. Her er en annen del av oppdateringen for dere som den første episoden. Og her det er om saplings og alle ting. Som noen av dere kanskje allerede vet, så det er ikke bare gamle kjedelige saplings jeg ser denne her. Vi får nye saplings. Jeg står her i gjengene og plugger inn oak sapling. Nei, ikke oak, seriøst. Bjørk. Oak er jo vanlig tre. Planter den, og da kommer det en bjørk opp, eller birch, hvis det dere ser på engelsk. Det, jeg tror også det finnes for grantre, for pine. Det som er i der det snøt og greier. Så det var nok egentlig det for nå. Ja, ses vi.